Til slutt så skal vi finne selve verdien til den optimale arbeidskraften, L-stjerne. Så vi husker at L-stjerne var gitt ved, kan vi bare kikke tilbake igjen, B omega ganger alfa, derfor alfa pluss beta. Så da må vi finne tilbake igjen tallene våre. Vi husker at B var 40 millioner, så nå skriver vi bare 40, så vet jeg at enheten er her i millioner da. Så skal vi da dele på omega, og omega var 1000. Da kan jeg skrive 40 millioner her da. Sånn. Så kan jeg gange med alfa, og alfa var 0,4, og beta var 0,6, sånn sett da. Det som er inni her, det blir 1, så da får jeg, kan jeg stryke 3 nuller her, så får jeg da 40.000 ganger 0,4 delt på 1, som er da 0,4. Så da får jeg 40.000 ganger 0,4. Som blir totalt, når vi kan gange med 0, så kan vi stryke en 0, så får vi da 4 ganger 4000, som er 16.000 timer. Så dette er det optimale antall timer som, i arbeidskraft som stabberøver bruker i løpet av året.